sesong av Hver gang de møtes. Jeg har det så bra. Det er som å sitte rundt bordet med bare gamle venner. Jeg vet ikke hvem som skal synge, hva de skal synge. Oi! Du har fått 14 Spellemann-nummersjoner på 14 plater. Ja. Det er jo teknisk mulig, liksom. Oi! Bli med i årets sesong med Tix, Øystein Greni, May-Britt Andersen, Jarle Bernhoft, Lyra, Arif, Anna of the North og sist, men ikke minst, Stig Brenner, som ankom i Kjerringøy senere i sesongen. I dag er det May-Britt Andersen som er hedersgjest. Ja, jeg har nok litt store forventninger, altså. For å gi deg en klem. Ja, vis oss. Klem. May-Britt har en sånn enorm utstråling som jeg ikke klarer å sette fingeren min på. Så de som var bak, de bare sa at det var helt forferdelig å sitte og Det se gikk på. på direkte TV. Det var direkte, altså. Nei, May-Britt, det er mammaen i gjengen. Ja, hun er helt fantastisk. Åh, jeg er så glad hvis du aner, altså. Jeg kjente at det varmet i hele hjertet mitt. Hva skjer? Jeg synes det var så nydelig at han gjorde det. Det var en sånn magisk opplevelse, altså. Jeg synes det var så fint. Jeg kan ikke beskrive noe større eller noe sterkere opplevelse enn det jeg hadde. Og så la de han i armene mine, og så han på meg, og så tok han tak i håret mitt, så smilte han til meg, og det var det. Det var helt fantastisk. Å våkne på morgenen her, og så gå ut på verandaen og sitte her og ha den utsikten som jeg har her, det er ro i sjela. Og det er sånn som jeg tror egentlig at man får et bedre liv hvis man kan våkne opp til noe sånt, hvis man har det her rundt seg hver dag. Det er helt utrolig, altså. Jeg har nok litt store forventninger, altså. Det er klart at jeg har holdt på med sangene mine i 35 år. Så klart at jeg har jo veldig store forventninger til hvilke sanger de velger. Så håper jeg på en måte at de tar med noen av sangene kanskje for de som jeg vil synge for barn. Da. Og så håper jeg også at det er noen som tar med noe av det jeg har gjort for voksne. At jeg får litt, de får vist litt begge deler. Det er det jeg ønsker meg aller mest. May-Britt Andersen er en av Norges mest folkekjære artister. En karriere som strekker seg over nesten 50 år. Allerede i 1986 vant hun sin første Spellemannpris for barneplata Folk er rare. Og i 2015 vant hun igjen. Hun er Spellemann-nominert hele 14 ganger og har gitt ut 25 album. På 90-tallet var hun et populært fjes på barne-TV. Blant annet i TV-serien Rippeldrappel sammen med skuespiller Trond Brenne. Og mange kjenner hun også fra Teaterskjeen i rollen som Pulverheksa. For mange er May-Britt kanskje mest kjent som en av landets fremste Prøysen-tolkere. Tiden er bare sin tid. Dette er noe av det jeg... Samarbeidet med forfatter Lars Saabye Christensen har ført til 2 kritikerroste album. Det seneste kom høsten 2021. Hei, god morgen. Halloen. Du, jeg tenkte, altså, siden det er May-Britt sin dag og sånn, at vi kunne kanskje slenge sammen en frokost om. Det er veldig, veldig fint. Det har vært for lite frokost. Ja, det har det. Der borte. Er klar, kanskje? Ja. Ok. Og det der La var oss se smart. hva skjer. Kult, vi hadde noe basilikum nå. May-Britt er jo varm og lun og bare så seg. Har en sånn enorm utstråling som jeg ikke klarer å sette fingeren min på. Nå ser det egentlig ganske greit ut. Vi har masse frukt, vi har brød, vi har pålegg, og vi har til og med
fram med champagne igjen. Herregud, så flink dere er da. Happy birthday to you. Hei, god morgen. Har du sett? Frokost! Ordentlig frokost! Og dere er nydelige. En morgenklem først, da. May-Britt, hun er like fin i virkeligheten som på i låtene hennes. Altså så myk og fin og flott, herlig dame. Hun er bare så trygg og god og fin å være rundt. Og når hun ser at jeg er nervøs, så kommer hun og stryker meg litt på ryggen og bare sånn. Åh. Så hun er bare helt nydelig. Jeg har en god feeling på det her, May-Britt. En veldig god feeling. Denne starten her er krutsterk. Og så er jeg spent da, på hvilke sanger dere skal synge for meg i dag. Vil du ha litt champagne, eller? Frokost? Champagne? Synger du i dag? Nei, Altså, du skal ikke det er synge? ikke mulig. Ja, gud bedre, Øystein. Det var en god idé. Nei, men det Det er så koselig at de hadde gjort så stas på meg liksom helt fra morgenen av. Jeg synes jo det er... Da føler man seg jo både sett og tatt vare på. Det er en god følelse. Skål for May-Britt sin dag, dere. Skål! Nå skal vi hente fatteren. Jeg tror det var 1976, forholdsvis tidlig i May-Britt sin karriere, så skulle hun gjøre en versjon av Chuck Berry sin C'est la vie. Mannen som oversatte teksten, eller skrev en norsk tekst, var min far. Så den låta må jeg covre. Det var ikke noe valg med en gang jeg hørte at May-Britt... Oi, her er det en kyr. Så... Ja, vi ser her nå. Ja, det går. Alright. Her står den. Hei. Velkommen til det høye nord, bamsefar. Kom. Kom. Har du vært her før, eller, pappa? Nei, jeg har aldri vært her før. Men du, skal vi bare benytte tida til å synge litt i bilen, eller? Så vi bare liksom kommer litt inn i det, de versene vi synger sammen og sånn? Eller synes du det er slitsomt? Nei, det er ikke det bra? det hele tatt. C'est la vie, sa de gamle, alt blir hva du gjør det til. Endelig, nå er det fest. Vi er på slottet, og Trond er vår gjest. Han er ikke May-Britt er jo en sånn dame som det tok meg veldig kort tid å bli veldig glad i, for hun er liksom bare seg selv. Og også ekstremt omsorgsfull. Hun er så trygg å ha med. Hun gjør andre bedre også. Og da, mine kjære venner, da er det jeg som skal få lov til å ønske dere velkommen til bords. Og så håper jeg dere er i god form i dag, og at dere kjenner at at alt stemmer inni kroppen deres. Så vær så god. Tusen takk. Og da kommer maten en gang. Og fiskesuppa er jo veldig godt, da. Så det er jo det er det beste som finnes, ja. Men ceviche er egentlig min favoritt sånn lunsj, da. Jeg synes det er så deilig. Ceviche, hva er det for noe? Altså her i Norge da, så bruker vi ofte laks, ikke sant? Og så ligger det og koser seg i sånn lime. Presse av lime i 4 timer. Så fisken blir rett og slett kokt i... Altså, den kokes jo ikke, men den tilberedes i syre og blir liksom... Ja. Men jeg fikk ceviche i Mexico. Det var der jeg smakte det første gangen. Det var bare himmelsk godt. I varmen, liksom, med en kald korona, ikke sant? Med lime på toppen, og så den fisken da. Det var helt nydelig. Jeg har også vært på harrytur til Mexico, faktisk. Har du det, ja? Ja, det vi kan kanskje kalle det da. Paradise Hotel. Ja, det blir litt sånn harrytur. Det er helt riktig, Andreas. Men det er ikke noe for deg. Paradise Hotel. Ja, da har jeg faktisk ikke blitt spurt om å være med på en gang, så det sier Rart, litt. det. Ja. Det er liksom mange ting man lett kan si nei til, og mange ting man blir spurt om. Sier du nei til flere ting du sier ja til? Å ja, Man blir spurt om. det gjør jeg altså. Så er det at du er med her?
flaks, Jarle. For det er en distinksjon mellom det der personlige og det private. Ja, for meg så har det vært det veldig. Og litt sånn for å beskytte unga mine, hvis jeg skjønner sånn. Altså privatliv, at ikke du skal brette ut ting om de som ikke de ville være noe glad for. For jeg elsker å snakke om, det er jo sånn som alle mødre gjør, de elsker å snakke om unga sine. Og kjæresten min. Det er det jeg liker å snakke om. Ja, så får vi se da, hva jeg klarer. Jeg vokste opp med en May-Britt-kassett den gangen. I bilen til mamma og pappa. Ja, så Og koselig. så pratet jeg med Arif om det også. Jeg har vært på konsert med deg. Har du? Ja, mamma tok meg med på konsert. Det er så koselig. Mange år siden. Ja. Men så kommer de dit og bare Hun der kjenner jeg. Nei. Og jeg bare Kjenner du hun? Ja, nei, men du er på konsert med hun. Jeg har tatt deg med på konsert. Å, så koselig. Ja. Wow. Ta-da! Jeg skal være først ut. Å, jeg gleder meg. Jeg gjør en veldig fin sang som jeg har oversatt til engelsk. Tenk som vi var venner. What if we were friends? Det er ikke mulig. Det er en deilig liten utopivise. klem. Ja, ja visst. Forskets klem. Å, jeg gleder meg. Søren, dette her begynner bra, synes jeg. Tenk om vi var venner, du og jeg. Tenk som vi er venner, den tenker jeg er en veldig viktig sang. Den gangen den kom da, så jeg på den nærmest som en sånn musikalsk brobygger. Tenk om vi to sammen kunne bygge oss ei bru. Tenk om vi to sammen kunne bygge oss ei bru som strekte seg fra land til land, fra Norge til Peru. Det ville vel ikke ha vært til å tro. Det synes jeg er veldig vakkert, det siste verset i sangen. Det synes jeg er en liten sånn musikalsk brobygger, som jeg tror mange barn som har trengt akkurat det har vært glad for. What if we were friends, you and me? What if all the people in this vicinity were circled by amazing folks that wanted to join in? Wouldn't that be quite the something? What if we were friends, me and you? What if we built a bridge that spanned all the way through country after country, from Norway to Peru? I'll leave that thought right here to brew. This place is tiny and narrow the path, and the heavens above us so incredibly vast. I figure you figure, but what do we know? And some people keep fighting. I pity those folks. How about we were friends just like that? How about we put something off that just can't be surpassed? That makes it pretty clear that this here world is pretty rad. What if we succeeded? How about that? This place is tiny and narrow the path, and the heavens above us so incredibly vast. I figure you figure, but what do we know? And some people keep fighting. I pity them so.
utrolig fint. Ja, men den er så sterk. Tusen hjertelig takk. Ja. Det er som å høre Gud synge, jo. Ja, det vet du. Nærmere kommer du ikke, liksom. Det er så utrolig. You people. Det er så fint at du ville synge den i dag, for den er enda viktigere i dag enn når jeg sang den på den tiden da jeg ga den ut. Så det var litt av en åpningsgave. Tusen takk, Jarle. Det var altså en nerveprøve, faktisk. Det er noe etter at man tar det så ned, å være først ut. Og jeg var ordentlig skjelven. Jeg skalv og var ordentlig nervøs. Ja, du har en svær katalog. Du har gitt ut så mange plater. Hvor mange album har du? Jeg gir ut med min 25. plate 5. november. Oi! 25 skiver. Ok, her må vi jobbe, folkens. Her må vi jobbe. Jeg mangler 25. Exakt, ja. Du har gitt ut 2 soloplater først. Ja, ikke sant? Det er barneplater du har gitt ut da 23... Nei. Jeg har gitt ut 14 barneplater. 14 barneplater. Det er jo det sentrale del av ditt virke. Ja, det er det jo absolutt. Men har du blitt utsatt for noen barnemusikk noen ganger som har vært fantastisk? Men kanskje flere ganger noe som er så sinnssykt enerverende og så platt, da. Og der er jo ikke du det hele tatt. Takk for det. Nei, men virkelig, det vet jeg. Du tar jo barn på alvor. Det vet jeg om deg. Ja, for det tror jeg skyldes egentlig litt Geir. Altså Geir Holmsen, som har skrevet musikken for meg i alle disse platene vi snakker om nesten. Og Geir er også... Han er også kjæresten min. Eller vennen min, da. Så vi snakket mye om kvalitet i musikken. Det går an å si noe i en sang til barn som kan bety noe. De skjønner det så veldig godt, hvis de bare får vite om det. Hvordan de skal på en måte være mot de som er rundt seg. Og hvis du bare serverer sånn, jeg kaller det for dessert da, og jeg tenker at de må ha litt grobrød til frokosten sin, og så kan de gjerne få dessert, men de må liksom bare ha noe som ligger i bunnen der. Og det hadde Trond og Geir veldig lyst til å servere da. Det så passer alltid på meg å åpne sånn som du gjorde når Jarle. Ta en rolig låt først, så de kan åpne opp øra sine, og gjerne hjertet sitt også da. Jeg er litt nysgjerrig på hvordan du har vokst opp. Ja, jeg har vokst opp på et veldig lite sted som heter Skreia. Det har du sikkert ikke vært ennå, vil jeg tro. Jeg har vært i alle kriker og kroker. Ja, har du vært det? Allerede? Jeg har vært på Skreia. Okay. Ja, for Skreia synes jeg på en måte er liksom... Det ligger og dupper i Mjøsa, som jeg pleier å si. Det er så uvære fint sted på Toten, synes jeg. Jeg vokste opp i en vanlig arbeiderfamilie. Vi hadde jo egentlig ganske lite penger, men vi hadde så mye kjærlighet liksom, i hjemmet vårt, at vi føltes aldri fattige på noen slags måte. Jeg plukket poteter for å bidra til husholdningen, ja. Og da husker jeg at jeg sa til far, det var en periode vi hadde veldig lite. Og da fikk han de pengene som skulle være med å betale strømregninger, liksom. Det er sånn som jeg synes, det er sånn som jeg er veldig glad for egentlig i dag, at jeg har opplevd. Så da ser man jo at ting ikke bare kommer lett av seg selv. Du må jobbe for det, for å få ting til å gå rundt, da. Og så hadde jeg besteforeldre som elsket meg over alt på jorda. Det var liksom, hvis jeg kunne komme innom dem hver dag, så ble livet bedre for dem, liksom. Bestefar spilte trekkspill, og så tok bestemor frem vi hadde en sånn eske med masse bilder oppi, og så la alle disse bildene utover bordet, og så begynte hun å synge. Og hun sang skillingsviser. Det var 17 vers noen ganger. Og så mellom hvert vers, så snakket hun til oss. For at hun ville forklare oss hvorfor det verset var sånn som det var. Og da kunne hun både le og gråte om i den, liksom, og så nytt på det andre vers. Og bestefar satt tålmodig i stolen sin med trekkspillet og ventet mens hun liksom skulle gjøre seg klar til neste vers, da. Så satt han og ventet bare og så på henne, og med varme øyne, altså, hvis du skjønner. Han var så glad i henne. Og så satt han i gang igjen.
Og så var det andre verset også, han holdt på. 17 vers med prater mellom hvert. Ja, og det var, altså, det var aldri kjedelig. Og så utrolig fint, altså for en gave du har gitt dine besteforeldre. Fordi du har videreført arven. Ja, Rett og slett, de tok deg så på alvor. Det driver du med. Du har gjort det til din levevei, du har gjort det til hele Norges liksom, glede. Å ta barn på alvor. Nå skal bestemor ha hørt deg. Ja, men det gjør hun helt sikkert. Ja, sikkert. Er det sånn på dagen? Oi! Wow. Kjære May-Britt, nå både gleder jeg og gruer meg, men jeg tror ikke du kommer til å forstå noen ting av hva er dette for noe rart som jeg har gravd frem, for det er ikke lett å finne, folkens. Dere har ikke hørt dette før, tror jeg. Dette er sjeldent, dette er en raritet. Jeg gleder meg veldig til å spille Alt blir hva du gjør det til. Oi! Wow! Det er gamle greier. Det er gamle synder, for å si det sånn. Det er morsomt, da. Ble du tipsa av faren din, da? Øystein? Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg gjorde det ikke. Nei, jeg gjorde ikke det. Vi kjøpte råflassere og kjøre gikk til klokka 12. Vi over 150 plass. Selv avis av de gamle, alt blir hva de gjør det til. Den synes jeg var ganske fin, faktisk. Det synes jeg var en morsom låt å gjøre. Den synes jeg egentlig står seg litt i dag også. Det synes jeg. Alt blir hva du gjør det til. Det er alltid skummelt. Det er sånn der, huske alt. Man vil jo liksom gjøre det på en så fin måte som mulig. Jeg har en stor overraskelse til May-Britt i dag også, ikke sant? Fatteren har jo kommet opp, og vi har gjemt ham bort, og jeg er veldig stolt av han. Og det var helt klart på lydprøven at fatteren og jeg, vi burde tatt noen dansetimer, og vi burde øve litt mer, men vi gjør så godt vi kan. Det var et tenåringsbryllup, og de gamle ønsket lykke til. Og alle kunne se at Per elsket sin mademoiselle. Og da den unge monsieur og madame fikk risengryn og smil, selv avisa de gamle, alt blir hva du gjør det til. De pussa opp en hybel, litt maling og et møblement. Kjøleskapet fylt med halve kylling, det var ting på gang. Og selv om Per fikk jobb, så siste lommeboka var en stil. Selv avisa de gamle, alt blir hva du gjør det til. Ok, May-Britt, en fyr du ikke har sett siden 1972. Ta imot pappa Thor Stigbjørn Greni! May-Britt, nå skal du få høre hva som skjedde med gamle Per. Jeg kjøpte pent brukt eskort med GT-ratt og trimmastak. Og reiste ned til Kragerø og leira bryllupsdag. Og det var der hvor Per forelsket seg dattera til Fjell. Selv avisa de gamle, alt blir hva du gjør det til. Selv avisa de gamle, alt blir hva du gjør det til. Denne
Fy søren, det var gøy, altså. Først så liksom, hva i all verden er dette her, liksom? Jeg ble veldig overrasket. Men så skjønte jeg at det var jo Thor. Og jeg har jo ikke sett han, tror jeg, nesten siden jeg er 78 omtrent, liksom. Så det var veldig gøy. Og koselig, da, ikke minst, at Øystein tar med faren sin opp her. Jeg synes det var skikkelig gøy. Det var det. Det er noe av det beste jeg vet, å spille og synge sammen med den mannen her. Altså, pappa lærte jo meg engelsk gjennom teksten til Chuck Berry. Ja, selvfølgelig. Og i kjelleren i Magnus gate i Lillestrøm lå den singeren. Der sto det Chuck Berry og Tor Greni. Ja, så bra. Er det faren din som har oversatt den? Det er fatteren som har skrevet teksten. Nei, yes! Da, mine kjære venner, den tida her har gått veldig fort, har det ikke? Det raser av gårde. Jeg er så vidt ferdig med desserten. Det var en veldig, veldig fin lunsj for meg. Jeg takker dere veldig for at dere har vært til stede helt fra frokost i dag og til nå. Og så håper jeg at dere kommer tilbake igjen, og vi møtes jo til middag, gjør vi ikke det? Så jeg er veldig spent på hva som kommer da. Tusen hjertelig takk, og takk for maten. Ja, hjertelig takk. Jeg er egentlig bare veldig, veldig glad og takknemlig for alt det jeg har fått i dag. Sånn den der omtanken og omsorgen, det er veldig utrolig å oppleve sånn alle gir deg noe. Sånn, da får du virkelig følelsen av det er min dag. Jeg har planlagt noe spesielt for May-Britt på dagen hennes. Og den låten, den lar seg liksom ikke helt synge på bryggen. Så den skal vi synge her i kirken på Kjerringøy. Hei! Hvor gamle er dere? 5. I dag skal vi overraske May-Britt. Hun kommer til å bli overrasket. Se her, da. Ja, det er altså Det- så flott. Jeg tror aldri jeg har sett det så fint, som den dagen her. Det er jo en kulturskatt, dette her. Nå driver Andreas og gjør klar en overraskelse til May-Britt i kjerka. Og min oppgave blir å oppholde henne mens det her blir helt klart. Så sørg for at hun blir maks overrasket. Så det blir fint. Gleder meg til det. Og der er kirka. Hadde ikke du en sånn historie om kirka, Jarle? Ja, vi må bort på kjerkegården etterpå. Vi skal bort der. Ja, altså jeg må ta deg med dit, for det er altså så sinnssykt mye gøyale Ja. gravstøtter og sånn. Ok, dere. Nå kommer de. Er dere klare? Jeg har egentlig ikke vært så veldig nervøs. Men jeg har forsøkt å planlegge et veldig, veldig vakkert øyeblikk. Så nå begynner jeg å bli litt nervøs. Jeg klarer med alle å stå pent, da. Sånn. Kjempebra. Informasjonskapper. Da begynner vi. Hva skjer? Er dere klare? Sov godt, nå er det natt. Du er trøtt, tiden
ser du at himmelen har nattlamper tent. Dine drømmer skal gi deg hvile og ro. Nå det stille, dagen var god. Dine drømmer skal gi deg hvile og fred. Ikke noe vondt kan få skje. Så godt, dagen var lang. Nå det trygt å takke for seg. Så godt, hold i min hånd. Himmelen venter på deg. Dine drømmer skal gi deg hvile og ro. Nå det stille, dagen var god. Dine drømmer skal gi deg hvile og fred. Ikke noe vondt kan få skje. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. Kjære Andreas. Vet du, det var så sterkt å bare komme inn her og se deg der oppe. Så jeg begynte å gråte egentlig før du begynte å synge. Det var sånn, jeg fikk helt sånn, det er ikke mulig. Da ble jeg ekstra nervøs. Det gikk rett i hjertet. Det er godt. Takk. Åh, jeg er så glad hvis du aner også. Jeg synes det var så nydelig at han gjorde det. Altså at han hadde tenkt ut alt det der selv. At det liksom var ved at han ville gjøre det der. Det synes jeg var utrolig, det var sånn magisk opplevelse. Altså. Jeg synes det var så fint. Så glad for det. May-Britt jo så skjønn. Hun så nydelig. Og så føltes det veldig godt å virkelig vise henne hva låtene hennes betyr for veldig mange der hjemme. May-Britt en fantastisk dame, så vi har ordnet noe helt spesielt for henne under middagen i kveld. Og den personen skal jeg møte nå. Hei, hei. Så kjekt å se deg. Litt måte. Ja. Du, jeg altså så spent på å overraske mammaen din. Ja. Ja, jeg tror dette her blir skambra, liksom. Jeg skal spille Tenk om verda var en ballong, som en låt jeg har spilt 1000 ganger før, men hvor jeg spiller trekkspill og hun synger. Og nå skal jeg synge også. Ja. Jeg tror hun kommer til å bli veldig overrasket, fordi det veldig få ganger jeg har prøvd og klart å lure hun. Jeg tror hun kommer til å bli egentlig litt sjokkert. Du, jeg gleder meg. Yvonne har en kanin på loftet med et navn som interessant. Du kan ikke si det så ofte, for det så fryktelig langt. Men hvis du har tid, kan du prøve å si Kurta, Marie, Theodor, Philip, Frokstad, Bøduseng med Sven Josefin. Nei, May-Britt det mammaen i gjengen. Hun svever mot deg. Når hun går mot deg, så svever hun, ser det ut som nesten. Hun har sånn her grønn, varm halo rundt seg. Hun helt fantastisk. Og for en stemme! Den så ren, og hun hes når hun snakker, men når hun synger, så det sånn la. Klasse dame, altså. Velkommen til bords, dere. Takk.
ceviche? Tror jeg søren meg er ceviche. Å, er det det der? Åh, Det er kult. Ja. oi, og da skulle jeg hatt litt champagne til. Ja, ja. Den champagnen jeg fikk til frokost, Andreas, hvor er det blitt av den? Kan hende at jeg har drukket litt. Nei, du har ikke... Å ja, ok. Du har smakt på den? Men det kan også hende at jeg har den her! Tusen takk. Wow. Skål! Skål, dere. Ja. May-Britt, hvordan hadde det seg til at du ble popstjerne? Jeg var ikke så veldig popstjerne. Det var Nei, kom igjen da. Se på det blikket, det der klippet vi så på i stad. Det er så stjerne... Jeg var med i en sånn sangkonkurranse på Gjøvik da jeg var 14 år. Og så var det noen gutter der som kalte seg for Bruno, det bandet. Og så lurte de på om jeg ville bli vokalist der, da. Det var liksom da Viggo Sandvike fra Vazelina Bil og Puggers, og jeg sa selvfølgelig ja. Og det var liksom starten inn i en sånn vi var jo egentlig et danseband, da, men vi spilte musikken vi likte selv. Og det synes jeg var veldig gøy. Og da var det liksom Chicago-låter og Carole King, og det var liksom ting som var morsomt å gjøre. Og så ble jeg spurt om å jobbe med et annet band fra Oslo. Da begynte liksom litt den der pop-greia som du snakker om da. Og jeg gikk jo frivillig inn i det, så klart, og synes det var litt spennende. For det var litt sånn, det var jo sånn syngedame, var liksom et sånn skjellsord, ikke sant? Du ble sett på som syngedame hvis du sto foran et band, liksom. Og så fikk jeg beskjed om å legge bort dialekten min. At jeg måtte ta bort de tjukke l-ene og synge ordentlig, synge norsk, liksom. Så derfor så følte jeg liksom at dette her er, selv om jeg var med på Grand Prix 3 ganger, jeg lå på førsteplass på Norsktoppen og sånne rare, morsomme ting som var på den tida, da. Så følte jeg meg aldri liksom helt, jeg følte meg sånn lite troverdig. Sto der med høye hæler og korte kjoler og var liksom sånn, ja, sånn syngedame, da. Så det var ikke noe for meg, og så tenkte jeg liksom at jeg tror jeg skal droppe etter det her. Og så går jeg dit som jeg egentlig hadde tenkt, som jeg sa til moren da jeg var lite, jeg skal bli barnepleier. Og så flyttet jeg til Oslo, begynte å jobbe på Ullevål sykehus i en barnehage. Og det var jeg veldig fornøyd med, det valget der. Det er bein i nesa. Ja, da kom beinet fram, ja, endelig. Ja. Jeg har lyst til å høre hvordan du begynte å jobbe med gutta dine, og hvordan det skjedde. I barnehagen så var det en far som het Trond Brenne. Og han kom bort til meg og visste hvem jeg var. Han hadde fått med seg popplatene mine. Altså, Trond var jo en sånn helt nydelig person som du liksom bare blir glad i med en gang. Sånn, som du bare får lyst til å klemme på. Og så kom han bort til meg med en tekst som het «Tenk om hverdag var en ballong», og lurte på om jeg hadde lyst til å skrive en melodi på den. Så jeg begynte liksom å nynne litt på den allerede på bussturen hjemme fra jobb, men så tenkte jeg, nei, jeg må spørre Geir, så det er jo han som kan dette her. For hverdag er en ballong som vi selv må passe på, og selv om vi er mange må vi dele. Det var en fantastisk tid, altså, som jeg virkelig er så glad for det valget jeg gjorde. At jeg gikk vekk fra der jeg var, og at jeg tørte liksom å ta meg selv tilbake igjen, da, ordentlig. Da er du ganske heldig da, når du finner en komponist og en tekstforfatter som på en måte legger det så i fanget ditt på en måte, og så tett inntil hjertet ditt da, som dette her var. Og da var jeg aldri i tvil mer om at jeg ville fortsette å synge og holde på. Det var åpenbart et veldig fruktbart samarbeid, da. Hvor mange skiver ble det? Jeg tror vi lagde 14 sammen. Ikke sant. Jeg tror det var 14 vi rakk før dessverre at jeg tror han Hvor mange spiller man? Vi ble ropt opp som vinnere av årets beste barneplate i 1985, for Har du hørt det, som ingen hadde hørt om. Mabben Max og Fred av Sted som vinnere. 20 poeng. Så vi løp opp på scenen for å ta imot prisen, og så var det Brødrene Dal som var prisutdelere.
Og de var jo så morsomme, så liksom, jeg ropte jo feil vinner, vi sier han ene som står der. Altså, ja, sier jeg, ikke sant? Det er veldig gøy at du sier det. Og så jeg på Trond Kirkevåg, som var en av de da, at han så veldig lei seg ut, og sånn, vi har faktisk ropt jo feil vinner, May-Britt. Og da skjønte jeg at dere stemte. Jeg beklager. Det er feil. Harry Halsjuk og det håpløse. Og så måtte vi bare gå og sette oss igjen. Og temperaturen, den liksom sank, altså. Faktisk. Altså, de som var bak, liksom, de bare sa at det var helt forferdelig å sitte og se på. på direkte TV. Dette var på direkten, altså. Så da var det bare å gå og sette seg igjen, da. Og så var det sånn Spellemanns nachspiel etterpå, da. Og så tok Geir og Trond en liten prat på kammerset, holdt jeg på å si, før vi gikk inn. Og så liksom, hva sier vi til det her når vi blir forespørsmål om etter det her? Og så fant vi ut at nei, folk er rare. Vi glemmer det. Og dermed så hadde vi tiden til neste år plate. Men fikk den for Folk er rare? Det var for folk er rare, ja. Så har du 2 nominasjoner på 2 skiver. Ja, det startet veldig bra. Og så kom det. Og så kom det jo faktisk nominasjon på hver eneste av de andre platene vi Du gjorde. har fått 14 Spellemann-nominasjoner på 14 plater. Ja, det har jeg. Det er helt skandaløst bra. Er det teknisk mulig, liksom? For en uttelling, da. Men vi jobba jo jevnt og trøtt, da. Altså, vi Det har jeg elska gjort, jobben. men ikke på hver. Så bare si Beklager for at jeg avbryter. Nei, endelig. Endelig, Arild. Ja. Kjære May-Britt, det er din dag. Og for en fantastisk dag det har vært og fortsetter å være. En av mine største drømmer er å stifte en familie. Men en av mine største mareritt er når barnet mitt eller barna mine kommer hjem fra barnehagen eller skolen og sier «Pappa, hvorfor kaller de meg det? Det er fordi jeg er brun eller ser annerledes ut». Og dette skjedde med meg da jeg var yngre, mange ganger. Og da skulle jeg ønske noen kunne si «Det er ikke deg det er noe problem med. Det er dem. Folk er rare». Sett deg på en benk en times tid. Det går så mange rare folk forbi. Jeg har aldri skrevet en sånn låt. Jeg skulle kanskje ønske jeg hadde den da jeg var liten. Og når jeg drev på og øvde i dag tidlig i dusjen, så ble jeg skikkelig følsom. Så den står hjertet mitt nært. Den følelsen av å stå der og vite at han trengte meg like mye som jeg trengte han, er liksom det fineste som har skjedd for meg. Hva skjer nå? Hva skjer nå?